Ok, vi starter opp igjen. Som sagt, noen små søte demo-videoer som jeg fant i en annen lærebok, som jeg stjal. Så igjen, bare fyr av spørsmål underveis hvis det noe dere lurer på. Her, to forskjellige væsker, vann i den ene. Og jeg vet ikke helt hva det er, en slags silikonolje tror jeg det er i den andre. Og forskjellen på dem, altså en eneste parameter. Her er vann, og her er denne silikonoljehistorien. Veldig seigt, ekstremt seigt. Men det er en parameter, friksjonsparameteren, som da styrer forskjellen mellom de to der. Sammenligninger. Strømning her mot venstre, og så legger de ned en sånn tynn blekkinjeksjon med en tynn nål. Og der ser du helt nede ved veggen, der vil blekket lime seg fast. Heftbetingelsen klistrer seg fast til veggen. Du må inn med kost for å få det vekk, faktisk. Så heftbetingelsen, ja, den er der i det virkelige liv. Et fluid her som er lagd av maismel og vann. Så overlatt det seg selv, så renner det og flyter ut flytende væske. Men hvis du slår på denne der med en hammer, så splintres det. Så der snakker vi en fluid, altså en væske som ikke akkurat oppfører seg etter standardoppskriften. Det er ikke noe vi skal stresse så mye med, men det er noe dere må være klar over. Så for oss så skal ikke vi se noe i detalj på sånne type væsker. Samme som ketchup, tannpasta, blod. De oppfører seg veldig underlig. Brøddeig for eksempel. Kan du dra litt brøddeig over kanten på bollen, og så er han sin egen hevert. Det går an faktisk. Sånne ting litt tricky. Det skal ikke vi kikke så mye på. Men i hvert fall konseptene må dere være klar over. Overflatespenning skal vi se på. Hvordan myggen kan løpe bortover vannoverflata uten å bli våt på beina. Så her er lite metall barberblad. Så hvis det ikke er for tungt, så kan det faktisk flyte på vannoverflata. Så det der skal vi faktisk regne på. Vi skal se på trykkrefter. Her er det Hoover-demningen i USA, som er sånn på en slump 200 meter høy. Og trykket på baksiden av den demningen der blir ganske vanvittig. Så vanvittig at tykkelsen på demningen er ca. 200 meter her nede. I tillegg så er det han krom. Du ser han krommer seg inn mot vannmassene bak for å rett og slett å tåle de trykkreftene. Så trykkrefter mot konstruksjoner, det blir en viktig del av statikken. Her, en Cartesian diver, som den heter, en liten ubåt. Så du tar, det her kan dere lage selv, tar en brusflaske, fyller den med vann, og så tar du tar et stump sugerør, klipp av, ja, du trenger ikke mange centimeterne, og så bøyer du det i en sånn U, sugerøret i en sånn U, og så setter du på en binders her. Og så senker du den der konstruksjonen ned i flaska. Pass på å få med litt vann inni her, slik at det bare er så vidt at han flyter. Sånn. Fri overflate der. Og så klemmer du på den flaska. Hva er det som skjer da? Du klemmer på flaska. Da øker du lufttrykket her inne i flaska, og den luftlommen her, som er fanget inne i sugerøret ditt, blir klemt sammen. Han får mindre volum. Det er like mye luft, han er like tung, men volumen blir mindre. Da blir han tyngre, og så synker han. Så med litt fin hånd, du ser den der nimsen de har, det er en sånn plastikkgreie, luftlomme der oppe, og så har de et lodd, bare for å holde han vertikal da. Hvis du klemmer på den flaska der med litt fin hånd, kan du få den til å sveve sånn midt nedi i flaska. Bare prøv. Fint partytriks.
En tetthetsmåler. Det her kjenner du vel alle som har drivet med litt hjemmeindustri. Hvordan du kan måle tettheten til en væske, bare ved å legge et sånt legeme som da flyter i vannskorpa. Og bare å lese av med, ikke akkurat linjær skala den der, det der skal vi også regne på. Kan du lese av hva er tettheten til væsken, hvor tung er væsken. Så her er det saltvann, også med litt grønnfarge. Så der ser du det samme legeme flyter høyere i den væsken enn i det første eksempelet som bare var vann. Begynner med å få litt bevegelse på tingene her. En støvsuger som kjører i revers. Også en liten pingpongball som nå befinner seg inne i den jetstrålen. I den luftstrålen fra støvsugeren. Og han har veldig lyst til å være inne i den strålen der. Veldig lyst. Hvorfor det, monstro? Den der skal vi kikke litt på. Strømning inn mot et legeme. Disse grønne linjene her, det er da blekkeinjeksjoner, så har den pulsa det litt så vi kan se hastigheten. Og den strømlinja midt på her, han treffer da dunk rett i snuten på det legeme. Så der får vi det som kaller et stagnasjonspunkt. Der får du null hastighet, vinket rett inn mot veggen, men du får høytrykk akkurat der. Direkte kollisjon med strømning og et fast legeme. Stagnasjonspunkt, det er noe vi kommer til å kikke etter. Og så brukes en del, for eksempel her i flyindustrien. Når du krabber ombord i et fly, så kan du se sånne bitte små blyanter som stikker ut, enten fra nesa på flyet, eller på siden av flyskroget, eller også på vingene. Sånn tynn, liten blyantsak som det der. Det heter et pitotrør, som da er en hastighetsmåler. Så når lufta treffer den lille åpningen der, som er stengt lenger inn, så er det stopp. Men avhengig av hvor stort trykket er foran den åpningen, kan vi da regne om til, ok, hva er da hastigheten? Og så kan piloten da direkte lese av hva er hastigheten relativt til lufta, vel å merke, da, inne i flyet her. Og de pappskallene bruker knop, selvfølgelig, de har ikke lært seg SI-enheter. Drivkraft for strømning ut av et reservoar. Så ser du når vannet tømmes ut, drivkraften for disse forskjellige strålene blir da lavere og lavere. Den der skal vi klare å regne på. Og hvis drivkraften er stor, sånn som her, ganske høy demning, ganske høyt trykk i bunnen av demningen, da kan hastigheten bli formidabel når du oversetter det høye trykket til hastighet. Her sånn, en liten konstruksjon som da avslører litt det her med koblingen, trykk og hastighet. En kanal, så blåser vi luft gjennom her, og så har vi et ganske trangt tverrsnitt. Når du kjører den samme luftmengden gjennom et trangt tverrsnitt, så må hastigheten nødvendigvis gå opp. Så det er stor hastighet i det trange tverrsnittet. Når hastigheten går opp, så går trykket ned. Der kommer det til å bli lavtrykk. Og det vil du kunne se nå, når du ser disse her fargevæskene her, når de blir sugt opp til forskjellige høyder. Da ser du, suges veldig høyt opp her. Lavtrykk i det trangeste tverrsnittet, fordi hastigheten er stor der. Og dette prinsippet brukes jo i, sånn når du skal spraye kjemikalier for eksempel, i en sånn vannstråle. Så inne i dysa her så er det da en slik innsnevring. Og så har vi koblet på en liten slange da, ned til noe kjemikalier. Så når du der kjører vann gjennom dysa, så suger han med seg litt kjemikalier og blander den i vannstrålen. Som en sånn liten sugepumpe. Det fungerer fint. Her har vi en simulering, en datasimulering, tidevannet rundt en båt som da ligger stille ved en odde.
Disse pilene i vannet, de viser da hastigheten på tidevannet. Og du ser de endrer seg etter hvert som tiden går. Det som verdt å merke seg her, det at disse pilene, de spikret fast til en posisjon i rommet. Så begynnelsen på alle pilene, den låst i et sånt strukturert nettverk. Men retningen på pila og størrelsen på den og fargen, den endrer seg hele tiden. Det der noe som vi også kommer til å bruke. Et hastighet som ikke tilhører en bestemt væskeklump eller luftklump. Den tilhører et punkt i rommet. Det der en grei måte å beskrive det på, ja. I stedet for å måtte operere med en hastighet for hver eneste lille væskeklump eller luftklump. Det har du ikke sjans til, det jo milliarder av dem i en sånn strømning. Så i stedet så deler vi det bare opp og ser på noen av dem. Men når hastigheten ikke tilhører en bestemt masseklump, så blir livet faktisk ganske komplekst. I mekanikken så det jo sånn, en bil, så har han en hastighet, ferdig arbeid. Det har vi ikke lenger her. Så vi kommer til å bruke den teknikken der med det som heter feltvariable. Altså hastigheten tilhører et punkt i rommet og beskriver hver hastigheten i det punktet der akkurat nå. For den fluiden som tilfeldigvis befinner seg akkurat i det punktet akkurat nå. Neste øyeblikk så den fluidmengden borte, og så det kommet noe annet fluid i stedet i den posisjonen. Så vi skal bruke den teknikken der. Og som med første øyekast så kunne det være like grei alternativ som alt annet. Men vi betaler en fryktelig pris for det. Vi kommer til å ende opp med noen partielle differensialligninger som ikke lar seg løse. Så det blir barske greier. To røyksøyler som da stiger langsomt opp. Varm luft, varm røyk stiger opp. Så kommer det et lite lekefly. Og dundrer gjennom de to der. Så der får du disse fine vingetippvirvlene. Og hvorfor det egentlig? Hvorfor den? Hvorfor på den måten? Vel. Skal vi se. Her har du en flyvinge. Og så kommer lufta sånn. Det som jo gjør at et fly holder seg oppe. Så vi tegner flyvingen sånn. Det to grunner. Ene at flyvingen den vanligvis da litt asymmetrisk. Så det lengre vei for lufta å gå på oversiden enn på undersiden. Lengre vei å gå, større hastighet, lavere trykk. Da får du lavtrykk på oversiden, som da lager en løftkraft opp. Det det ene. Det andre nå tegner jeg den veldig skjevt da. Hvis du tegner den overdriver litt, sånn. Du legger inn en vinkel på flyvingen, så vil jo lufta på undersiden her direkte kollidere og presse den opp. Så det den andre effekten, kan du si, som da lager en løftkraft. Så du har lavtrykk på oversiden av vingen, høytrykk på undersiden. Og det jo greit midt på vingen her. Du kan få problemer hvis du overdriver den vinkelen, flyet ståler som det heter. Da begynner lufta å ta den bakveien der. Og hvis det der går for langt opp, så mister du løftet fullstendig og flyet går rett i bakken. Dårlig idé. Så du kan ikke overdrive den angrepsvinkelen. Men på enden av flyvingen her, der vil det jo bli mulighet for lufta å ta snarveien. Så lufta som på undersiden der, han har jo lyst til å gå på oversiden, for der det lavere trykk. Da kan han gå sidelengs. Han kan gå rundt vingen på utsiden. Og da får du jo nettopp disse virvelene som går den veien der, som du ser her sånn. Så det jo en måte også da få fram denne effekten med at det en veldig dårlig idé å fly rett bak et annet fly. Du ser det veldig sånn nedadgående luftstrømmer bak et fly. Og det det som styrer kapasiteten på en flyplass.
så og så mange kilometer mellom flyene når de lander, for å bli kvitt den der nedadgående luftstrømmen. Det får være måte på hvor fort du skal ta den landingen, så du må vente til den lufta har roet seg før du får lov å lande igjen. Ikke sant? Se på fugler som er på trekk, ligger jo i V-formasjon, de flyr ikke rett bak hverandre, selvfølgelig gjør de ikke det. Du kan se det på en annen måte, det er også noe som vi kommer til å kikke på når du har et fly. Bare ser det i snitt, og så sender du inn hastighet der, da ser du det på en måte relativt. Du sitter ombord i flyet, så ser du lufta komme mot deg. Og hvis det flyet her skal ha en løftkraft opp, så må nødvendigvis på et eller annet mystisk vis denne lufta som tilsynelatende da kommer horisontalt inn her, må få en vinkel på skrå ned et eller annet sted. Ellers er det jo ikke tale om at noe kan løftes opp. Så ja, det er en nedadgående luftstrøm bak et fly. Ja. Ja. Ja, riktig. Disse her moderne greiene, så lager de flyvingen sånn. Sånn. Nei, det er ikke så pent tegnet. Sånn må det bli. En sånn kant, den kan være ganske høy. Meter, halvannen meter høy. Nettopp for å unngå disse vingetippvirvelene. Ikke desto mindre, den effekten kommer ikke unna uansett. Men du unngår i hvert fall disse kraftige vingetippvirvelene ved å gjøre det. Det er sant. Men en nedadgående luftstrømning bak flyet, det er det nødt til å være der uansett. Ellers vil flyet aldri holde seg oppe. Så det er kun de vingetippvirvelene du rydder opp med den. Altså. Det er bra observert. Som sagt, bare spør hvis det er noe dere lurer på. En vannstråle ut fra en liten dyse, bitteliten dyse, glatt og fin strømning. Det er det vi kaller for laminær strømning. Laminær fra laminat, altså sånn skivedelt kan du si. Veldig rolig, regulær, glatt og fin strømning. I motsetning til turbulent. Her er en gammel vaskemaskin, veldig så turbulent strømning. Her er det jo håpløst å beskrive alle detaljer, så der må vi inn og lage modeller. Laminær strømning, den har vi mulighet for å regne på. Turbulent, der må vi modellere. Her, strømning inn mot tre sylindre, og så lager de da slike fine strømlinjer ved blekkinjeksjon. Her er det laminær strømning, glatt og fin og fredelig strømning. Og her, inn mot tre turbinblader. Du ser den øverste der, der traff strømlinja akkurat presist stagnasjonspunktet. Direkte kollisjon. For de to nederste her så bomma strømlinjene. Vi gikk bare rundt. Men også laminært. Strømning inn mot en fast vegg. Hvor stor blir kraften på veggen? Men der skal vi regne på. Så her er det en amatør som ikke har hatt fluidmekanikk. Selvfølgelig så bruker vi den kraften der til å lage strøm. Og her modell av en Pelton-turbin. Sender vannstrålen inn som da skyver skovelhjulet kraftig rundt. Her en illustrasjon av denne heftbetingelsen. Med en oransje suppe, og så har de tegnet eller lagt blekk i en firkant. Og så roterer de den ytterste sylinderen. Bare den ytterste. Skal vi se hva som skjer. Der ser du den firkanten blir skåret i stykker. Så der virker det nå krefter på den firkanten, hvis du ser for deg den som en sånn lite gummielement, så virker det krefter ikke 90 grader på flatene, men langs med flatene. Det vi kaller for skjærspenninger og skjærkrefter. Det der er noe som vi skal snakke om i morgen. Her er en litt underlig sak.
strömning mot vänster, sender inn igjen sånne blekkinjeksjoner så for å få disse fine strømlinjene. I front så er det en glassplate, bak så er det en hvit plate hvor de har boret et hull i. Og så nå, gjennom det hullet der, så sender de nå inn væske. Skal vi se hva som skjer. Så der får du strømning rundt et legeme som ikke er der. Du ser jo det helt tydelig, det er jo strømning rundt et sånt halvendelig legeme som vi kaller det. Den der teknikken, den er noe vi kommer til å forfølge, fordi den er så deilig enkel å regne på. Det er litt sånn abstrakt, fordi det er jo ikke noe legeme der, men vi ser jo strømningen går rundt som om det var et legeme der. Så vi skal lage et legeme som ikke er der. Der kutta de kilden, så den der skal vi se litt ram på. Her igjen, strømning mot et vingeprofil. Ganske brukbar angrepsvinkel her. Og treffer stagnasjonspunktet der ganske pent. Her er det mer en buttlegme. Igjen treffer han stagnasjonspunktet. På baksiden så blir det litt sånn virveldannelser, men det er veldig rolig strømning her, så ikke noe turbulent her. Her er den litt verre enn. Strømning inn mot en sylinder. Dette er gjort på en datamaskin. Så der er en simulering. Og disse ligningene som vi skal slåss med her, det er som sagt veldig vanskelig å løse, men på en datamaskin har vi mulighet. Ikke desto mindre. Dette her er da noen av de tyngste simuleringene som gjøres på planeten, det er jo disse ligningene vi skal i gang med, som da beskriver strømning. Meteorologien for eksempel, de som da kommer med værmeldingen, de slåss jo med disse ligningene her for å simulere hvordan været blir i morgen og over i morgen og så videre. Og dere vet jo selv hvor gode de er til å spå, så det er vanskelig. Her har vi en veldig klissete oransje suppe med et lite markørpunkt. Og så når vi bråstopper den skåla der, så er det bråstopp på hele den suppa. Så gjør vi det en gang til. En litt annen suppe. Da ser du bevegelsen fortsetter selv om skålen stoppet. Forskjellen på de to er en eneste parameter. Og her uttrykkes den ved hjelp av et Reynolds-tall. Så når Reynolds-tallet er stort, så er friksjonen liten. Den første så var Reynolds-tallet 0,3, og så er han altså 100 ganger større i det andre tilfellet. Så Reynolds-tall, veldig viktig parameter. Så den kommer vi tilbake til masse. Beskriver, har noe med friksjonen å gjøre, men den er blandet inn i Reynolds-tallet. Vi bruker også Reynolds-tallet når vi skal se på modelloppgaver. Her er det noen bygninger som er puttet inn i en liten vindtunnel. Så det er jo bare en bitte liten lekemodell. Men hvis den strømningen som er her, hvis den har cirka samme Reynolds-tall som i det virkelige verden, så er det røffelig den samme strømningen. Så det der er jo veldig essensielt da, for å gjøre forsøk. Her sånn så tror jeg det er Hong Kong, hvor de da ser på røyk som går over toppen, og spørsmålet da om det blir røyk nede i sentrum eller ikke, for eksempel. Så her kan man leke ganske billig, i stedet for å måtte gjøre fullskala eksperimenter. Men man må passe på Reynolds-tallet sitt, så det kommer vi tilbake til. Her, liten lekebåt i en liten lekekanal. Så igjen kan vi da bruke modellligninger og så gjøre forsøk og oversette det til det virkelige verden. Litt interessant her, hvis du ser på bunnen av denne kanalen, så ligger det noen sånne små partikler. Og du ser når båten kommer dundrende, så går de partiklene andre veien.
Helt tydelig. Den der litt skummel. Så du har en båt som kommer kjørende. Og hva skjer med vannet under? Hvis det ikke alt for dypt, eller også hvis kanalen temmelig trang i den retningen her, så vil du nødvendigvis få satt opp en hastighet under båten. Det var en oljetanker, jeg tror det var i Kina, hvor kapteinen han kjørte opp en elv, og han visste det var dypt nok, så han ga full gass og kjørte oppover. Og det var dypt nok, ja, men så kom jo elva strømmene og begynte å gi ganske bra fart under kjølen på båten. Og når hastigheten går opp, så går trykket ned. Da gjelder ikke Arkimedes lenger, så han fikk seg en liten overraskelse med at det sa dunk, og så sto båten på bunnen. Fordi han hadde kjørt for fort. Han hadde fått for mye fart på vannet under kjølen. Og så skulle de jo få båten løs igjen. Det var jo ikke... Han sank ikke dypt, så hele overbygningen den var stadig oppe i lufta. Så de tømte bare båten for olje, men det hjalp ikke. Den satt som i spiker nede i mudderet. Så de måtte grave slanger inn under kjølen på han for å få han til å komme opp. Så Arkimedes, den kan vi kun bruke med forsiktighet. Det er ikke alltid den er gyldig. Du har det samme problemet, kanskje ikke helt realistisk, men de påstår i hvert fall det har skjedd. Når du har høyvann og du har en stor båt som skal under en bro, og så er båten for stor, han går ikke under brua. Men hvis kapteinen tøff, så gir han bånd gass, og så går han litt ned, og så går han under brua. Den kan man regne på. Strømning i et rør, og så er det en blekkinjeksjon i midten. Men så øker det farten på vannet inn i røret der. Så den som var til å begynne med rett og fin, laminær strømning, begynner nå å bli mer og mer ustabil, og til slutt slår over til full turbulent strømning. Så det er klart, detaljen i en sånn strømning som det der har ikke vi sjans til å regne på. Så der må vi modellere. Men den første der, den skal vi klare. Den laminære. Så her en skål med noe grøtgreier, så roter de det til. Men så overlatt det seg selv, så vil all bevegelse etter hvert dø ut på grunn av friksjonen. Dette Reynolds-tallet, det sa jeg, det hadde noe med friksjon å gjøre. Du kan også se det som en skalafaktor. Hvis jeg fryser den der. Hvis du nå tar den største skalaen i problemet her sånn, si diameteren på den skålen, og så deler du på den minste lille virvelen som du ser i suppa der. Den minste lille bevegelse, hva er forholdet der? Skal vi gjette på 100 eller nærmere 1000 kanskje? Da vil Reynolds-tallet ligge i det, i den størrelsesområdet der. Så temmelig høyt Reynolds-tall. Temmelig turbulent strømning der også. Og det å få til den skalaen, å få den riktig, det er jo da problem når du da skal lage fancy filmer for eksempel. Jeg har noen eksempler på det etterpå. Så Reynolds-tall kan du se på som en sånn skala. Skalaforhold. Så her er det en klissete olje som de nå sender ned i et vertikalt rør. Så legger de en blekkstripe rett over. Og når de starter strømningen, så jeg stopper han der, så får du en sånn fin angradskurve. Den skal vi klare å regne på. Det der er laminær strømning. Og Reynolds-tall lik 1, temmelig lavt Reynolds-tall, veldig seig olje. Og du ser null hastighet på veggene, langs med veggene. Det var heftbetingelsen. Og så får du denne angradsparabelen her. Så gjør de det samme nå med vann. Da kommer Reynolds-tallet til å bli opp imot 10 000.
Så her legger de først forsiktig en sånn blekkstråle tvers over. Før de nå åpner. Der kommer den. Og der ser du, jeg fryser den der, ganske annerledes bevegelse. Hele greia faller nesten uten noe fordeling i det hele tatt her. Det er stadig null på veggen. Du ser det i hvert fall tydelig her. Ikke noe hastighet langs med veggen, helt inntil veggen. Men temmelig flatt hastighetsfordeling midt på. Den der skal vi jo bruke som en sånn enkel modell, regne med gjennomsnittshastighet. Strømning over en plate, så er hastigheten større på oversiden på undersiden, så får du sånne fine virveldannelser. Det er gjort på en datamaskin. Og her en termisk plum, som det heter, varm røyk som stiger opp. Stabil til å begynne med. Når røyken er varm, så akselereres den, så det går fortere og fortere. Men lenger opp så ser du strømningen bryter opp og blir turbulent. Strømning rundt legemer. Så her har de en kraftig propell i gulvet. Så kan man da kose seg i X-stilling og se på hvordan dragkreftene virker på legemet. Så vi skulle jo hatt en sånn øving vi også nå. Dessverre har vi ikke råd til det, så vi slenger dere bare ut fra sentralbygget eller et eller annet. Det ser jo bare herlig ut. Her strømning rundt en firkantet plate. Og da får du sånne virvelavløsninger, men du får dem typisk sånn annenhver gang opp og nede. Det der er en effekt som kan være litt skummel. Noe man skal være svært klar over. Det er innebygd i moder jord, så det er noe som vi liksom ikke kan gjøre noe med. Men derfor lager du ikke firkantet veiskilt. Du ser det skiltet der, kommer du aldri til å overleve. Hadde det vært trekantet eller rundt, det går fint. Da får du ikke den samme frekvensen. Men firkantet skilt, veldig dårlig idé. Strømning ned i oppvaskkommen. For de av dere som ikke har oppvaskmaskin, kjenner jo det her. Når du da gir på litt hastighet, så fryser den der. Da får du en høyhastighetszone, og så får du et vannstandssprang. Og så får du en zone på andre siden, hvor hastigheten da er mye lavere. Men til gjengjeld så er tykkelsen da mye større. Vannstandssprang. Akkurat over spranget, det er nesten som et sånt sjokk, der foregår det mye vanskelig. Men før og etter så har vi sjanse til å regne på den der. Strømning i en modell av en elv, tenker jeg. Så legger jeg inn noen farger. Og her får du da en sånn stygg virvel over en sånn undervannsdemning. Det der liker ikke sånne som driver med rafting. De er ikke noe glad i det der. Naturlig nok. Så der skal man passe litt på. Og løsningen her, de bare endrer litt på geometrien. Så går det greit med raftingen. Sjokkbølger. Sjokkbølge her fra en liten kinaputt. Og fra en litt større kinaputt. Nå kommer ikke vi til å se på så mye som med kompressibel strømning, sjokkbølger og den slags. Men det er jo konsepter som dere skal kjenne til selvfølgelig. Så det var jo fra 50-tallet hvor de gjorde en del forsøk i USA og i Russland, for alt jeg vet. De sto jo og filmet det her, de pappskallene. Så her ser du faktisk sjokkfronten komme mot kamera. Her kommer han. Ja, drøye greier. Skal vi se, jeg hadde et par til her. Var det den? En gammel klassiker. Dette er en hengebro som de hadde ved Seattle, eller Tacoma ved Seattle, hvor de var litt uheldige, for å si det pent.
Når de bygde brua, så hadde brua da en naturlig egenfrekvens, som tilfeldigvis da traff den frekvensen du får når strømningen tar denne her annenhver gang virvelavløsning. Og egenfrekvensen for et system, den finner du jo ganske enkelt. Egenfrekvensen til benken her, den finner du jo bare ved å gi han et spark, så ser du hvordan han vibrerer. Det er egenfrekvensen. Og gir du han et kraftpådrag, ganske svagt, men med den samme frekvensen, så risikerer du at systemet bryter sammen. Som det gjorde ved Tacoma. Så den bilen som du så her, og han fyren som løper der, jeg tror det er konstruktøren av brua faktisk. Og bilen var hans. Fordi folk syntes jo det var veldig artig å kjøre over den brua der. Kiler i magen og sånt. Men så den sto sånn altså i en måned, inntil det kom en litt kraftig kuling inn fra siden. Da tålte ikke brua den, altså. Så da brast han. Så det kan være greit å ta et lite kurs i fluidmekanikk iblant. Så det her er vel en hengebru som står ved Kristiansand. Jeg har ikke kjørt over ned, men det er altså... Når det er litt vind, så gynger han litt opp og ned. Men han er, nå er han designet for å tåle det, så... Dette er ting som vi da kan bruke i vindtunnelen, som små lekemodeller. Så sender inn... litt røyk for her sånn, en slags bru, så ser du tydelig de her annenhver gang virvlene. Så det var et oppdrag vi fikk en gang med å finne kraftpådraget på en slik bru, avhengig av om det var rekkverk på brua eller ikke. Så da bygde vi en sånn liten søt modell inne i vindtunnelen, og så prøvde vi med og uten rekkverk bare for å se på effekten av disse virvelavløsningene. Som det siste eksempelet, noen filmer jeg fant fra nettet. Da japanerne angrep Stillehavsflåten til Amerika 41, de sendte inn, hva var det, 300 bombefly, torpedofly, og slo ut hele den amerikanske Stillehavsflåten. 8 slagskip og gikk ned, og jeg vet ikke hvor mange kryssere og destroyere. I hvert fall, de filmene du ser her, de er original. Det er den virkelige. Og når du da får slike store eksplosjoner, voldsomme branner og så videre, så ser det ekte ut. Her sånn, fordi det er ekte. Altså, video tatt fra japanske piloter, og noe av det er tatt fra bakken, fra amerikanske soldater. Så det her er ikke noe fake. Og det som da gjør at det ser riktig ut, er Reynolds-tallet. Selvfølgelig er det Reynolds-tallet. Den største skalaen du har i problemet, kontra den minste lille virvel du ser i strømningen, i røyken, i eksplosjonene. Det forholdet er svært, enormt. Og de får det riktig. Selvfølgelig får de det riktig her sånn. Når japanerne angrep, så hadde de jo ikke akkurat hatt... folkeavstemning, skal vi gå til krig mot USA og England? De bare gjorde det. Så for folk i gata i Japan, de fikk seg litt, ja, litt hakeslepp. Ja, nå er vi i krig, ja. Ok. Så propagandaministeriet i Japan, de lagde da en sånn reklamefilm og sendte den ut på japanske kinoer for å berolige mannen i gata om at det her går veldig bra, vi har startet en krig, men vi kommer til å vinne. Og når de lagde den videoen, den reklamefilmen, ja, så måtte de jo bruke noen modeller. Se om jeg kan finne den. Og da vil du se, det her ser kunstig ut. Det ser ikke riktig ut. Bare se forholdet. Se på skalaforholdet der. Det ser kunstig ut, altså. Så
ikke sant? En billig B-film, lage små modeller. Nei, det blir fake. Det ser ikke riktig ut, altså. Selvfølgelig nå med moderne filmer. Ikke godt å se at det der er fake. Når du da har billiard dollar budsjett, så kan du gjøre det. Så du ser på norske Orions belte og sånt, så nei, det er ikke helt det samme, altså. Du ser deg en lekebåt i et badekar, ikke sant? Her er det virkelig. Så det var ikke meningen å ødelegge kinogleden for folk, men ikke glem Reynolds-tallet. Noen spørsmål? Da blir det altså forelesning i morgen oppe i Kjell 5. Så da stopper vi der.